Da nærmer vi oss rett og slett sydspissen av Hitra. Aune og Murvollan og Bekkevika. Dette øyriket her også er jo helt fantastisk. Det var Hitra først, og så lenger ute ligger Frøya. Og det er jo et utrolig flott øyrike med masse gode råvarer. Det Hitra krabbe, du har laks, du har hjort, du har villsau. Og utrolig bra bær og urter og lyng og kos. Så her det liksom en slags spiskammers, hele Hitra og Frøya. Denne øya Hitra som vi nå nærmer oss med stormskrittet, den altså Norges 7. største øy. Og her det 2500 holmer og skjær. Men de har også 7000 innsjøer og kjern. Og det var liksom her ute at Norsk Havbruk sin bygge sto. Først på landbrukshøgskolen på Ås, men så etter hvert begynte da blant annet Grøntvettbrødrene, som var de første i verden som startet laksoppdrett i sjø i juni i 1970. Så det kommer her utefra, og det ser vi her rett under oss. Og lenger inne på øya her så ligger Dalpro, og det er jo da en fantastisk kjøttbedrift som lager villsau og hjorteprodukt, og har vunnet priser i det norske måltid flere ganger. Så dette er virkelig en utrolig flott øy å besøke. Enormt med naturopplevelser og store, store områder en kan være helt uforstyrret i. Her på andre siden kan vi da, vi er i Sør-Trøndelag, vi kan se over til Aure, der kongeparet var tidligere i dag, og der ligger Kjellbergodden, som er jo da et stort industrianlegg som ble etablert av Statoil, en gassterminal som ble åpnet i 1997. Der er det både gassterminal og gasskraftverk, og Statoil har bygd da et anlegg der for naturgass som kommer fra Heidrunfeltet. Og den gassen kommer i land gjennom et transportrør som heter Haltenpipa. Og så har de også brukt
gassen i en metanolfabrikk. Så det et stort riktig industrianlegg på kysten i Aure kommune. Vi har fremleis kurs langs vakre Hitra. Som dere ser, det god plass her. Og vi skal opp hele veien langs Hitra. Det jo en lang stor øy. Til vi kommer opp til der hvor Trondheimsfjorden begynner. Og foruten en liten regnbyge rundt Kristiansund, der det var så mye folk, så har vi faktisk hatt nydelig vær i dag også.
Ja da, vi må sende bilder med og vi sender innimellom noen bilder på Instagram selv om vi er ute og flyr. I hvert fall hvis de har dekning, og det har vi jo med både her og der. Med basestasjonene til Bjørn Amundsen i Telenor så har vi jo dekning. Du kan sende bilder, og da må du bruke hashtag fly med oss. Så legger du på Instagram. Vi viser det jo på TV rett som det er. I alle fall om kvelden. Og på nettet det jo full fart på fly med oss siden på Facebook. Så det bare å følge med. Nå nærmer vi oss her hvor Hitra-tunnelen går over til fastlandet. Det fastlandssamband her med en flott tunnel. Og der man passer seg, for nede i botten av tunnelen, der det nemlig en fotoboks. Så når du skal ut til Hitra, så må du passe deg veldig godt for den fotoboksen. Den skummel. Denne tunnelen som går fra Sunde til Jøstenøya er 5610 meter, og den går 264 meter under havet. Den ble åpnet i 1992, og gjør jo da transporten av alle de gode varene de produserer på øya her mye enklere. Men som sagt, pass deg for fotoboksen. Vi må passe oss litt for måsene som prøver å komme med. Her ser vi da munningen på tunnelen på Hitra. Der går du altså ned der, og så kommer du opp på andre siden hvis alt går bra, og da har du kjørt 5610 meter og vært 264 meter under havet. Det går en tunnel også fra Hitra ut til Frøya. Frøya også er jo en utrolig vakker plass. Jeg kan anbefale Frøya Hotel. De har
særdeles god mat. De har både ferskfiskball og saltfiskball på Sistranda. Og hovedstaden på Hitra heter Filland. Og her nærmer vi oss da oppover mot munningen av Trondheimsfjorden. Vi skal svinge inn I det vi nærmer oss punkten her oppe, som da Brekstad og Ørland.